Hallo, hallo, det er Nadexio, og velkommen til en ny vlogg. Denne gangen så har jeg et spørsmål til dere, og så skal jeg lese opp 5 spørsmål ifra dere. Og jeg skal ta oss og lese de spørsmålene, eller jeg skal svare på de spørsmålene med en liten twist. Liten twist? Nei. Så, det jeg vil spørre om, først må jeg forklare noe før jeg kan spørre om det. I dag så skulle jeg ut og lage en vlogg, tenkte jeg. Jeg skulle ta med meg kamera, og så skulle vi ta en tur ned til byen, for jeg skulle inn på musikksenteret. Og så skulle jeg hente en mikrofon som jeg har bestilt, og litt sånne ting, et lydkort og bla bla bla. Og så skulle jeg sende dette her av gårde til Trine, så jeg skulle innom posten og alt mulig. Jeg skulle ha det kjempegøy jeg i dag, jeg skulle lage den vloggen på dette opplegget her. Men så holdt det på å gå veldig galt, eller ikke sånn veldig galt, det var noe sånn veldig drastisk, men saken er jo det at det er jo helligdag. Det er andre påskedag, så derfor kunne det blitt en veldig mislykket vlogg, med tanke på at jeg hadde kommet mest sannsynlig til en låst dør hos musikksenteret. Så jeg er litt glad for at jeg ikke gjorde det, men det jeg har lyst til å spørre dere om, det er om dere har lyst til å se meg vlogge det, for nå ser det ut som jeg er nødt til å gjøre dette i morgen i stedet for da åpner de vel døren igjen. Så mitt spørsmål er bare til dere, vil dere at jeg skal ta og vlogge det når jeg går ned og kjøper inn mikrofonen og sånn, så kan dere få se litt hvor jeg handler mye av mitt utstyr når det kommer til lyd og sånne ting. Musikksenteret i Haugesund er en fantastisk butikk, og veldig hyggelige folk som jobber der og sånne ting. Så bare si fra i kommentarene hvis dere vil at jeg skal ta med meg kamera på den turen. Så ja, jeg har egentlig ikke noe spesielt tema denne gang heller. Det var bare det at jeg ville spørre om det, og så skal jeg ta opp 5 spørsmål. Men så har jeg fått en liten challenge. Jeg har fått en liten challenge fra en av kommentarene som skrev det at kan du ikke ta en helium challenge? Nå vil jeg ikke akkurat si at helium er en challenge, egentlig, for det er jo bare å puste det inn og så prate. Men jeg tenkte det kunne bli en challenge hvis jeg skal prøve å svare på alle de 5 spørsmålene i dag med heliumstemme. Bare husk på, ikke prøv dette hjemme. Dette her kan være farlig, folkens. Så her har jeg en sånn heliumtank. Jeg har en ballong. Ok, da har jeg ballongen klar. Da skal vi prøve å svare på spørsmål med heliumstemme. Dette er min første challenge på kanalen, så dette her blir spennende. Wolfie PvP spør, liker du banan? Jeg klarer ikke å holde meg alvorlig. Jeg har ikke begynt denne engang. Faktisk så liker jeg veldig godt banan. For det jeg har funnet ut er at hvis du kombinerer banan og mayonnaise, så blir det faktisk veldig godt. Hoi! Så blir svimmel av dette greiene her. Ikke prøv dette hjemme, folkens. Det kan fort gå veldig galt. Jeg må puste litt. Ok, neste spørsmål kommer fra Money from Quick Boys, The Quick Boys, som spør, hei Adexio, jeg lurer på om du kan spille Disney Infinity 3.0 Star Wars playsettene. Det kan jeg sikkert prøve å få til, for saken er jo det at jeg har jo faktisk vært sponset veldig mange sånne Disney-figurer og sånn ifra Disney. Så jeg skal se om jeg kan få til å spille de Star Wars playsettene. Wow, jeg svimler. Så kommer neste spørsmål ifra Sebastian Tømmervik som spør, hva hadde du gjort hvis du hadde fått 100 millioner kroner? Da hadde jeg nok brukt det på det og kjøpt meg inn utstyr og sånn, sånn at det hadde vært mye lettere for meg å lage videoer og sånne ting. Resten hadde jeg nok gitt vekk til noen som faktisk trenger det, tror jeg. Wow, jeg svimler så sinnssykt ifra dette her. Ja, og så er jo det typisk at nå går jeg faktisk tom for helium. Dette her er det siste jeg har. For saken er at jeg kjøpte inn denne tanken her med helium, for jeg skulle lage en video hvor vi skulle skyte med noen nerfblasters på noen ballonger og sånn. Noe som det ikke ble noe av. Det fungerte ikke helt sånn som vi ville, for det var litt mye vind, og det fungerte bare ikke. Så på grunn av det så har jeg tømt ganske mye av tanken allerede. Det er mulig at vi kanskje brukte det litt på det som jeg bruker det på nå. Dette blir bra! Oi, oi, oi! Å, gitt! Å, gitt!
Det var i hvert fall jeg og broren min og nevøen min som var ute og hadde litt gøy med helium. Så det ser bare ut som jeg får svar på noen av spørsmålene med helium her nå. Så jeg vet ikke helt om jeg skal svare på et spørsmål, eller om jeg skal ta en sang på helium. Vi må jo nesten bare prøve å ta en sang på helium, så vi gjør det med. Jeg håper bare det er nok her nå, for det er ikke så mye. Vi setter i gang. Frem og tilbake er like langt, at legge til og legge flån er like trång. Da var jeg tom for helium, folkens, dessverre. Jeg skulle ønske jeg kunne fått svar på alle spørsmålene med helium, men det der er tomt. Jeg kan bekrefte det. Der er tomt. Det kommer et lite sånn... Nei, det er tomt. Men vi skal jo selvfølgelig kjøre igjennom de siste spørsmålene. Torbis spør, kommer du til å spille Lego Star Wars The Force Awakens, eller... Finisher Lego Lord of the Rings. Saken når det kommer til Lego-spiller, det er det at Lego-spiller inneholder mye av materiell ifra filmene. Det vil si da for eksempel musikken. Jeg elsker Lego-spiller, fordi du trenger liksom ikke tenke. Du bare setter dem tilbake, og så bare sitter du der og trykker. Og det, jeg elsker det. Og jeg lagde jo en serie fra Lego Lord of the Rings. Men jeg har fjernet den serien, og grunnen for det er nettopp på grunn av dette med musikken. Du får alt for lett copyright strike på Lego sine spill, dessverre. Så derfor har jeg fjernet den serien, og av den grunnen så kommer jeg nok heller ikke til å lage noen serie fra Lego-spillet i fremtiden. Beklager. Så er det General Moon som spør, kommer du til å legge ut CSGO på kanalen, eller generelt litt mer voksne spill? Ja, jeg kommer nok til å satse litt mer på litt mer voksne spill og sånn. Jeg sitter enda og vurderer dette her med å sette opp en egen kanal for litt mer voksne spill. For jeg spiller jo en del sånne spill selv, ikke sant? Og derfor har jeg jo lyst på den friheten å kunne legge det ut på kanalen. Men jeg er kommet til det punktet nå når det gjelder kanalen, som jeg har sagt ifra om i både det nye systemet og den forrige vloggen min, blir det vel, at nå er det litt mer sånn at jeg gjør det mer sånn som jeg har lyst. Så derfor kommer jeg nå til å kjøre det litt mer sånn som jeg har lyst, og hvis jeg føler for å få CSGO på kanalen, så gjør jeg det. De som ikke har lyst til å se på det, de trenger ikke se på det. Så enkelt gjør man. Bare. Så ja, jeg har ikke ført opp CSGO på kalenderen eller på oversikten på adx.no, enkelt rett av den grunnen at jeg vet ikke helt ennå om det blir på denne kanalen, eller om det blir på en Adexio 2-kanal. Det ser vi. Så det var egentlig et vlogg for denne gang, folkens. Jeg ville bare ta en liten challenge. Det var ikke akkurat så veldig mye challenge, og det var jo litt synd at jeg gikk tom for helium da, men så er det jo det, det er ikke noe å gjøre med det. Hvis dere vil ha mer helium, så skal jeg heller gå og kjøpe meg en tank til, men jeg vil helst ikke gjøre dette, for det er faktisk veldig farlig. Det kan fort gå i bakken og aldri våkne igjen, for å si det sånn. Så ikke gjør dette hjemme, folkens. For all del, ikke gjør dette hjemme. Skriv flere challenges nede i kommentarene, så skal jeg se om jeg kan få til noen mer challenges. Ikke glem å trykke like, ikke glem å abonnere på kanalen, og så ses vi i en ny vlogg, eller video, episode, serie, et eller annet. Ta-tam!